sin andel av Joachim Lysgaard. Det er tre årsaker i det. Det ene er jo at når den er gradert, så er man faktisk på jobb samtidig med at man er syk. Det er det ene. Det andre er at vi ser man blir raskere friskmeldt. Sykeperioden er kortere. Og det tredje er at vi ser at det faktisk også er færre personer eller færre tilbakefall når man bruker gradert sykemelding. Blir man friskere av å være på jobb enn å la være? Det ser i hvert fall ikke ut som man blir sykere. Vi skal vel kanskje være forsiktige med å si at arbeid er helsebringende i denne fasen her, men det er helt opplagt at vi ser en effekt av å bruke gradert sykemelding i stedet for enten helt syk eller helt frisk. For første gang er alle sykemeldingene fra 2002 til 2010 undersøkt, og NAV-analysen viser at den enkelte blir fortere frisk, og at færre blir syke med graderte sykemeldinger. Dessuten smitter det lavere sykefraværet i tiden etterpå. Når andelen graderte sykemeldinger økte med 1 prosentpoeng, gikk sykefraværsraten ned med 2%. Det er spart lidelse for den enkelte, og det betyr 700 millioner kroner spart i året for skattebetalerne. Vi ønsker jo at bruken av gradert sykemelding skal øke, og vi tror at det å være i kontakt med arbeidsgiver, det å være i kontakt med den syke i sykdomsperioden, er viktig. Sier NAV-direktør Joachim Lystad. Det kan 32 år gamle Christian Nybråten fra Oslo skrive under på. Så sliter vi med at det bare lås veiene og bare håper på at det går over. Så jeg tror det er veldig viktig å få bevegt seg, komme ut, møte kolleger og prøve å komme litt arbeid, for det tror jeg er en del av medisinen også. På tross av sykemelding er veien fremover klar. På jobben så merker jeg at det er mye mer positivt. Og jeg er en sånn som liker jobben, så jeg gleder meg til å jobbe det som fullt 100%. For det er ikke sånn at jeg har lyst til å være noen dager hjemme og noen dager på jobb. Jeg har lyst til å være 100% på jobb. Ja, reporter Marielle Norge Kristoffersen og Henrik Bjørken. Og Trond Egil Hansen, du leder Allmennlegeforening. Dette er vel en glad nyhet at man blir fortsatt frisk av å være på jobben? Ja, og dette er jo en bekreftelse av en kunnskap vi har hatt, at dersom arbeid er mulig, så er det helsebringende å være på jobb. Og motsatt, helseskammelig å være fullt sykemeldt. Og det handler nok om å være en del av et fellesskap hvor en får anledning til å yte, bli verdsatt, utvikle og nyte godt av de relasjonene som en har til kolleger og leder. Men har du inntrykk av at arbeidsgivere legger forholdene til rette, slik at folk som er på graderte sykemeldinger skal få meningsfullt arbeid? Ja, det er jo det som er utfordringen, fordi at dette er jo arbeidsmiljøfaktorer som jeg snakker om, og veldig mange trenger tilrettelegging for å kunne være på jobb når arbeidsevnen er nedsatt. Og der ser vi at arbeidsgivere er veldig forskjellige. Noen får det til, og noen andre får det ikke til. Og det er neppe helsebringende å komme på jobb dersom man blir stående uten arbeidsoppgaver og får tilbakemeldinger om hvorfor er du her, er det ikke noe sykemeldt, burde du ikke holde deg hjemme til du er helt frisk, sånn som vi også dessverre hører om det. Hvilken rolle spiller dere legene når det gjelder å få lagt forholdene til rette? Ja, vi har jo flere roller. Vi skal for det første gi god behandling til den tilstand som pasienten er syk av. Ellers så er vi jo viktige rådgivere inn i denne dialogen mellom arbeidsgiver og arbeidstaker. Men avklaringen av hva som er mulig av tilrettelegging og i hvilken grad gradert sykemelding er mulig, gjøres først og fremst på arbeidsplassen med legens råd. Men jeg vil jo tro at det er en del jobber hvor det er vanskelig å komme tilbake bare delvis. Det er nok en del arbeidsoppgaver som er vanskelig å gjøre delvis. Og når vi erfarer at ikke alle arbeidsgivere får det til, så kan det være rett og slett hvordan arbeidet er organisert, eller arbeidet sammen som ikke gjør det mulig. Hva slags sykdommer er det som gjør at man kan jobbe gradert? Nei, det er jo et veldig stort mangfold, og vi må være oppmerksom på at en del sykdom utelukker arbeid helt, og det er også en pasientgruppe som må tas godt av og ivareta på noen måte. Men i de aller fleste tilfellene så er det mulig å gjøre noe. Og da er igjen spørsmålet fra NAPIA, hvilken tilrettelegging er mulig, i hvilken grad kan du gå litt på jobb? Men er det dere som sier til pasienten at de bør gå på jobb, eller er det pasienter som ber dem å få lov å gå litt på jobb? Ja, det kan være begge deler, og det er klart vi møter mange pasienter som selv er veldig
Men det får dere til i de fleste tilfellene. Ja, det hadde vært, ønskelig at vi hadde fått til i enda flere tilfeller. Det mener du det leger som ikke prøver eller ikke tar den kampen det å motivere folk som ikke motivert? Nei, jeg tror at de aller fleste gjør gode forsøk på å få dette til. Men jeg ser jo at vi ikke alltid får det til. Men etter en slik undersøkelse som er det, så vil jeg tro at en del arbeidsgiver også tenker seg om en gang til. Og prøver å legge forhold til dette. Takk til deg, Trond Egger Hansen. Du er altså leder i Allmenn Legeforening. Torleif Enger, tidligere konsernsjef i Yara, er siktet for grov korrupsjon i forbindelse med selskapets virksomhet i Libya. Det var hensyn til fare for bevisforspillelse, som gjorde at Økokrim valgte å pågripe Enger og to andre Yara-direktører sist uke. Men Enger stiller seg uforstående til siktelsen, sier Engers advokat. Han har ikke hatt noen ting med noe korrupsjon, men ikke kjennskap til noe korrupsjon å gjøre, i den forklaring. Og han synes det derfor uforstående til sitt sikkerhetsforskrift. Sier Torleif Enger, advokat Knut Smedsrud. Den tidligere konsernsjefen hos kunstgjødselprodusenten Yara ble fredag pågrepet og siktet for grov korrupsjon i forbindelse med Yaras virksomhet i Libya. Siktelsen her, den jo en direkte resultat av at Økokrim gikk inn til en pågripelse på fredag morgen. Da får man automatisk som like før Enger sluttet i Yara, understrev han en avtale med Libyas nasjonale oljeselskap. Den gikk ut for å etablere Jensen-selskapet Lifeco, hvor Yara eier 50%. I forbindelse med denne etableringen at Økokrim mistenker at det ble utstått bestikkelse til mellomhjem. Det skriver Dagens Næringsliv. Forløpig så må vi bare avvente hva som kommer mer ut av den saken, men Økokrim har jo som et spesielt spørsmål i lang tid, og at de ser for seg at det vil komme et påtalevedtak i løpet av kort tid, og vi forventer at det blir en helvendig for pengeskjøp. Ja, det sa Knut Smedsrud til reporteren Kent Amar Eriksen. Har du tenkt å reise på ferie i utlandet, så bør du ta med deg ekstra mye kontanter før du reiser, det sier forbrukerøkonom i DNB, Silje Sander. Hun mener den økonomiske situasjonen i blant annet Hellas gjør at nordmenn ikke kan stole blindt på bankkortet sitt i utlandet. Jeg råder vanligvis ikke folk til å ta ut kontanter, fordi det mye sikrere å betale med kort, men skal du til Hellas, så kan det være lurt. De siste par ukene har bekymrede grekere tatt ut uvanlig mye penger fra bankene, og landets EU-framtid er usikker. Derfor er oppfordringen fra Sommer enkel. Sett opp et feriebudsjett og fyll lommene med euro før avreise. Det er sånn at oppstår det en bankkrise i Hellas, så kan minibankene gå tomme, og i tillegg kan betalingssystemet falle sammen. Og da står du der uten kontanter, i tillegg så vil jo ikke da visekortet ditt virke. Det blir i så fall på egen risiko, sier informasjonsdirektør Emma Elisabeth Vennesland i Europeisk reiseforsikring, som advarer mot å ta med for mye kontanter. Nordmenn er særdeles utsatt i utlandet, for de vet vi har veldig god økonomi, så vi lyser opp som fyrtårn. Da er det viktig å være klar over at det blir en frastjålet kontant, så dekker reiseforsikring maksimalt 3000. Og oppfordringen ble møtt med skepsis blant de som skulle ut og reise fra Gardermoen i går. Jeg vet ikke, det høres litt skummelt ut. Kanskje jeg ville tatt ut litt mer enn jeg bruker. Men ikke heller det? Nei, jeg tror det er større risiko å bli mistet i pengene og bli frastjålet enn at hele banksystemet skal kollapse på morgenen. Og reporter her var Ole Marius Rørstad. Klokka er 7.11. Du hører på Nyhetsmorgen i NRK P2. Dette er hovedsaker akkurat nå. Du blir friskere og staten rikere av å bruke gradert sykemelding. Tidligere konsernsjef i Yara er siktet for grov korrupsjon, og bøndene har all grunn til å være frustrert over lav lønn, mener hovedorganisasjonen Virke. NATOs toppmøte i Chicago ble preget av Afghanistan og finanskrise. Et 20-talls felles prosjekter ble framhevet som eksempler på at NATO tenker kreativt i ønsket om å bevare forsvarsevnen under økonomiske press. Men ingen kjenner prislappen på rakettskjoldet over Europa, rapporterer Gro Holm fra Chicago. Første fase i Obamas reviderte rakettforsvar for Europa ble erklært overført til NATO på toppmøtet her i Chicago.
de raketter på amerikanske skip i Middelhavet og en amerikansk radar i Tyrkia skal bidra til forsvaret mot eventuelle raketter fra Iran. Senere skal mer avanserte raketter utplasseres i Romania, Polen og på skip i Østersjøen, Nordsjøen og muligens også Barentshavet. Norske fregatter har bidratt med radarhjelp i tester utført av det amerikanske rakettforsvarsprogrammet. Hvor sannsynlig er det da at Norge sier nei til USAs ønske om europeiske bidrag til rakettforsvaret? Forsvarsminister Espen Barth Eide svarer. Ja, vi har ikke noe behov for å si nei, fordi vi er altså for. Vi har ikke tatt av beslutningen. Vi mener at dette er riktig. Vi mener at dette passer inn i den satsningen blant annet vi har hatt på å styrke NATOs evne til kollektivt forsvar til å ivareta artikkel 5 på forpliktelsene. I dagens sikkerhetspolitiske situasjon så er missilskjold en naturlig del av det. Så spørsmålet er mer hva kapasiteter har vi som egner seg til dette. Og det er et arbeid vi kommer til å drive med fremover, men det er altså ikke noe umiddelbar plan om for eksempel å bruke norske fregatter. Det de kunne gjøre er å inngå i en fartøysgruppe der våre fregatter bistår med en slags nærbeskyttelse til andre fartøyer som mer direkte inngår i missilforsvaret som sådan. En av utfordringene ved rakettforsvaret er at muligheten til å lure antirakettrakettene er stor. Kort fortalt klarer ikke disse rakettene å skille mellom et atomstridshode, en ballong eller andre former for lokkedur. Barth Eide legger ikke skjul på problemet. Ja, dette er jo store tekniske utfordringer som man er høyst klar over, og det er helt viktig at det er nærliggende å tro at noen som faktisk ville gjennomføre et atomangrep vil avfyre både raketter med stridshoder og raketter uten stridshoder for å forbilde forsvarssystemene. Men da gjelder det jo å videreutvikle teknologien slik at den blir bedre til å skille. Dette er jo en langsiktig satsing. Så er altså prisen høyst usikker. Det finnes tall, men flere medlemsland, blant annet Frankrike, har uttrykt bekymring for at kostnadene kan løpe løpsk og ramme det konvensjonelle forsvaret i NATO. Barth Eide er enig i at prisen kan bli høy. Men det er også svært gode grunner til at man bruker en del penger på å sørge for at man ikke blir utsatt for teknologi, utsatt for missilangrep fra for eksempel land i Midtøsten som har utviklet både det og etter hvert atomstridshoder. Ja, det sa forsvarsminister Espen Barth Eide. Den norske mineridderen Leon Sørbø fra Norsk Folkehjelp ble i helgen løslatt fra sudansk fangenskap. Sørbø ble pågrepet i slutten av april og anklaget for ulovlig å ha krysset grensen mellom Sør-Sudan og nabolandet i Nord-Sudan. Og Lars Sigurd Sundan, du er vår Afrika-korrespondent. Hva vet du om fangenskapet og løslatelsen? De venter fortsatt på Sørbøs egen beretning om hva som skjedde både før han ble anholdt i grenseområdet mellom Sudan og Sør-Sudan, og om hvordan oppholdet i fangenskapet i Khartoum har vært. Men det har neppe vært enkelt for regimet i Khartoum å slippe han fri. Både han og de tre andre minerydderne som ble tatt, ble jo fremstilt som bevis på at Sør-Sudans styrker i grenseområdene ble assistert av utlandske militære eksperter. Og nå er altså alle fire løslatt etter at Sør-Afrikas tidligere president Thabo Mbeki meklet på høyt plan direkte overfor Sudans president Omar al-Bashir. Men vi venter altså på minerydderenes egne beretninger, og de kommer jo snart. Det er vel ikke så lenge til Sørbø kom hjem til Norge fra Sør-Sudans hovedstad Juba. De kan komme et FN-fly i går etter løslatelsen i Khartoum. Ja, hvor alvorlig er konflikten mellom Sør-Sudan og Sudan i det grenseområdet der Sørbø ble? Det er fortsatt svært spent. Sudan anklages for å fortsette bombetokt mot mål inne i Sør-Sudan. Dette benektes i Khartoum. Men samtidig så anklager nå Khartoum Sør-Sudan for å forsyne opprørsbevegelsen i Sør-Kordofan, som er en delstat i Sudan, med våpen og materiell. Så også her strides partene. Det er veldig spent, men begge lands regjeringer er under et enormt internasjonalt press for å få bilagt stridighetene og komme til forhandlingsbordet. Og etter samtalen med Omar al-Bashir i Khartoum sier nå Thabo Mbeki at starttidspunktet for forhandlinger kan faktisk komme nå denne uken, men det er ikke alle observatører som deler den optimismen. Ja, hvor stor sannsynlighet er det for at Sør-Afrikas tidligere president vil lykkes? Ja, nå er jo også Etiopias president inne på meklingssiden med Senavi, og han har større tillit i området enn Thabo Mbeki, som ikke har vært heldig med forhandlingen, som jo har pågått helt siden
Sør-Sudan løsrev seg i juli i fjor. Men det er klart at nå er både Sør-Sudan og Sudan i store økonomiske vanskeligheter. Og nettopp det kan altså nødlære natten kvinne og spinne. Dette kan være kimen til at man kanskje nå finner en løsning slik at Sør-Sudan kan gjenoppta sin oljeproduksjon og få sendt oljen gjennom Sudan i rørledningssystemet til Port-Sudan, og at man dermed kan også bli enige om en pris som Sør-Sudan skal betale for å bruke rørledningsnøtt i Norge. Takk til deg, Lars Sigurd Sunnan og vår Afrika-korrespondent. I Italia har politiet sirklet inn en hovedmistenkt etter bombeangrepet i Brindisi på lørdag. Etter å ha gjennomgått overvåkningsbilder har politiet identifisert en middelaldrende mann som sannsynligvis detonerer bomben med en fjernkontroll. De tror han har handlet alene. En 16 år gammel jente ble drept og 10 andre skoleelever skadd i angrepet. I India skal minst 14 mennesker være drept da et passasjertog kolliderte med et godstog sør i India i dag. Over 70 er skadd i ulykken, melder The Times of India. Det oppstod også brann i en av vognene, men den skal være under kontroll. I Chile førte president Sebastian Pineras årlige tale til nasjonen til voldelige protester i går. Presidenten innrømmet at regjeringens politikk har vært feilslått, og han ba om tilgivelse for spesielt studentenes situasjon. Minst 20 personer skal være arrestert etter opptøyene. Og president Bashar al-Assad og hans regime i Syria har begått forbrytelser mot menneskeheten, mener Amnesty International. Menneskerettighetsorganisasjonen viser til at president Bashar al-Assad har gitt grønt lys til dødelig eller overdreven voldsbruk mot fredelige demonstranter. Og nå skal vi til Aserbajdsjan, for situasjonen for menneskerettighetsforkjempere har blitt noe bedre de siste årene. Og nå skal de bruke Melodi Grand Prix for å kjempe for sin sak. Det sier journalist og Raftoprisvinner Malat Nasibova til NRK. Men samtidig frykter hun for seg og familiens sikkerhet. To av hennes barn har nå flyttet til Norge. For alle oss uavhengige journalister i Aserbajdsjan er det farlig, sier Malahat Nasibova. Her i Nakhachivan er farene kanskje enda større, mener hun, fordi området er under blokade fra nabolandet og erkefienden Armenia. Kontakten med hovedstaden Baku kan bare skje via fly. I dag er det bare 3 eller 4 menneskerettighetsaktivister igjen her. De andre har flyktet fordi det har blitt for farlig for dem, forteller hun meg nå, mens Europas oppmerksomhet rettes mot hennes hjemland i oppgjøringen foran Melodi Grand Prix 26. mai. All oppmerksomhet er nå rettet mot oss få som er igjen her, sier Malahat Nasibova, som vet at myndighetene nettopp i disse dager følger Raftoprisvinneren fra 2009 spesielt nøye. Og Malahat Nasibova er en modig kvinne der hun prøver å drive kritisk journalistikk og menneskerettighetsarbeid i Nakhachivan by, hjemstedet til Aliyev-klanen, som har styrt denne tidligere Sovjetrepublikken og nå selvstendige nasjonen siden 1970, med et kort avbrudd på begynnelsen av 1990-tallet. Nå er det Alham Aliyev som er president. Han overtok etter sin far, den tidligere lokale KGB-sjefen Eidar Aliyev, som døde i 2003. To av Malahats egne barn har valgt å flykte fra Aserbajdsjan og har nå fått politisk asyl i Norge. Sønnen som fremdeles bor i Aserbajdsjan lever et farlig liv med trusler og trakassering, sier Malahat Nasibova, tydelig engstelig i stemmen. Jeg tror likevel jeg kan si at situasjonen for menneskerettigheter og demokrati er litt bedre nå enn for ett år siden. Men det er på overflaten, sier Malahat Nasibova. Demokrati og menneskerettigheter, men så enkelt er det ikke. Det er politiske
programmer, både redaktører og journalister. Senest onsdag 16. mai ble den kvinnelige journalisten Tamina Takisade vakt inn til politiet i byen Ghana, forteller Malahana Zibova. Så i bunn og grunn er det ingenting som har forandret seg på grunn av Melodi Grand Prix. Korrupsjon er som før, sier den prisbelønnede journalisten. Vi er likevel altså ikke i tvil om at for oss som kjemper for menneskerettigheter, så er Melodi Grand Prix til stor hjelp, og vi kommer til å bruke denne muligheten, sier Malahana Zibova. Eksempel på dette har vi allerede sett, sier hun, og viser til demonstrasjonen i sentrum av Bakken mandag 14. mai, og sultestreiken som partiet Mosabat nå har satt i gang for å få satt fri flere politiske fanger. Viser tidligere Yara-sjef Tore Enger er siktet for grov korrupsjon i forbindelse med Yaras virksomhet i Libya, men han avviser at han har gjort noe straffbart tidligere av hans næringsliv. Enger ble pågrepet sist fredag, og det skriver han som avviser. Adresseavisen skriver at en omfattende psykologisk test avslørte at Anders Behring Breivik systematisk forsøkte å lure de som utførte testen. Det kommer fram i sakkyndigrapporten fra psykiaterne Aspås og Tørresen. Flere av Senterpartiets fylkesledere varsler regjeringskrise dersom bøndene ikke får et kraftig inntektsløft i neste års jordbruksoppgjør. Vi kan ikke sitte i en regjering som gir så dårlige tilbud to år på rad, sier Ola Smeplass i Nordland Senterparti til Klassekampen. Bryter bøndene forhandlingene, så ender de med statens tilbud. Bøndene er sjakk matt, og reglene må endres. Det sier Senterpartiets parlamentariske leder, Anne Tingelstad Wøien, til Nationen. I Vestfold er det avdekket tre tilfeller av nødhjelpssvindel. Hvem som helst kan samle inn penger til veldedige formål, og vi lar oss lure, skriver Aftenposten. Ikke kast Jesus ut av grunnloven, krevde Kristent Samlingsparti utenfor Stortinget i går. De demonstrertes mot grunnlovsendringen som skiller stat og kirke, skriver Vårt Land. Tollvesenet har avslørt en ny trend. Dødelig dop sendes med posten, skriver Nordlys. Og sykkelbølgen i Rogaland når nye høyder. 11 nye klubber og 2000 nye medlemmer siden 2009, forteller Stavanger Aftenblad. Dagbladet er opptatt av bruktbilkjøp på sin forside og har snakket med profesjonelle bruktbilselgere. Og de gir rådet bruk hodet like mye som hjertet når du kjøper bruktbil. Dagsavisen skriver om bilboom. Stadig flere kjøper egen bil. Det kan føre til både trafikkaos og klimaknipe, skriver avisen. Og VG forteller i dag at det er ingen ende på knallværet i Sør-Norge. Norge kan bli varmere enn Syden i slutten av uka. Kvinner er de klart flinkeste motorsyklistene, og det har biologiske årsaker, mener Trygg Trafikk, og allierer seg med politikere i Midt-Norge for å finne tiltak. De siste 5 årene har urovekkende mange av dødsulykkene på motorsykkel involvert unge menn. Hva er det slags sykkel du står og lever på her? Så kjekt at du spør. Jeg har en Ducati 848 Evo, fjorårets modell, en superbike. Knallrød. Knallrød. Italiensk skal jo være rødt, helst. Med usannsynlig mange hester i forhold til vekta på doningen, er den knallrøde tohjulingen et livsfarlig framkomstmiddel. I feil hender, vel merke. Denne typen kalles R-sykkel, og disse motorsyklene topper lista i de alvorligste ulykkene. Da i kombinasjon med unge menn med mindre enn 2 års kjøreerfaring. Men Vibeke Larsen Høgseth er i andre enden av statistikken. Kvinne med lang erfaring. Det er mer enn når jeg stopper å ta ramme hjelmen at jeg har fått mest reaksjon opp gjennom årene. Jeg merker jo at denne sykkelen er mye, mye mer krevende enn de syklene jeg har før. Da. Nå har jo jeg kjørt i snart 25 år, da. Så selv med mye erfaring med de årene jeg har hatt, så føler jeg meg nesten som jeg begynner igjen i forhold til teknikken. Jeg må være mer fokusert, og det legger seg ikke så enkelt i svingen det må jobbes med. Og jeg tenker, er man uerfaren på en sånn sykkel, og kanskje ikke helt har et filter i hodet, så kan det gå galt. Og det går galt fra tid til annen. Statens vegvesen har summert alle MC-ulykkene de siste 5 årene. Og tallet ble 2081. I bare 173 av disse var det